var en gang to unge studenter ved Norges Handelshøyskole i Bergen. Arnstein Bjørk og Arno Rigmostad. De satt og gruet seg til eksamen og lurte på hva de skulle finne på når eksamen omsider var over. Kunne de starte forlag, selv om de ikke hadde kunnskap, ikke kapital, ikke nettverk, og at på til var i feil by? De la ut på tur og fant forfattere i øst og i vest. Undervegs fant de også et bokforlag og et musikkforlag. Og jammen dukker opp en nettbokhandel også. De to guttene var veldig forskjellige. Den ene likte å regne. Og den andre likte å lese manus. Men ingen av de to guttene likte å sitte stille. De var som vestlendinger flest. Best i de lange motbakkene og med stadig nye utfordringer på lur. Jeg ble nesten litt rørt. I dag har guttene et stort forlagshus. Tenk det. De utgir en ny bok hver dag og en ny e-bok hver natt. Det er mye det. Selv om bedriften ble større og større, så tenkte guttene fortsatt på forlagshuset sitt som en liten, liten gründerbedrift. Og så var de bittelitt mer lidenskapelige enn sine konkurrenter. Og så vant guttene Ernst & Young sin entreprenørpris og leste bøker og levde lykkelig resten av livet. God natt.